Dette er gutta på gulvet. Bare til sekunder. Ja, der vi faktisk. Og som dere hører, mitt navn Trond Atne Tveiten. Dette gutta på golvet med 20 for herres år 2023. Jepp, jeg tilbake igjen, folkens, etter litt jobbing og haring. Men disse små, unge guttene, hormonsprengte andre guttene, har faktisk klart seg rimelig bra. Jeg vil si at sendingen har vært knallbra. Det har vært... høy penisføring og dype analyser de har kommet med, så jeg fornøyd. I dag stiller mannsterke selvfølgelig utenom meg, Trond Martin Tveiten, sa min evige unge makker som står under kongen ass her på skjermen min. Sånne som deg har behov for å få den i toeren, og i toeren skal du få den av meg, så legg deg ned og spri skinken ut, som en almindelig milf på en Bjørn Tore Olsen Stingers klubb. Hei, hei, Trond Vatte Tveiten, det Jonas Fjell her. Ja, endelig fikk jeg invitasjon til å delta på dette deilige mannlige samvær i guttene på gulvet. Åh, ja. Jeg blir helt våt og så hører jeg fjorden. Hadde det faen meg vært så vel. Men kjekt å høre noen andre enn meg ha introen. Det kan jeg spre meg. På si, kan jeg spre skinkene løs igjen, holdt på å si. Nei. Ha enda større kunstneriske friheter, holdt på å si. Ja. Nei, skål. Nå er det faen meg endelig helg igjen. Det er deilig, altså. Og det er langhelg, og det er pinse, og det er alt mulig. Det er frem med penis i pinse, det er så Bjørn Tholsen sier. Da reiser seg opp igjen, ikke sant? Og du får går til himmel, særlig det du sier. Det går rett til himmel, det er helt nydelig. Ja. Vi må ta videre på listen her. Ja. Selvfølgelig mannen som har ordnet det tekniske her med og for oss de siste ukene, som jeg har liksom vært opptatt og gjort alt mulig. Han har gjort det knallbra, nemlig godeste mann som drar laks, men han har fått faktisk en person til å hjelpe med å dra han, så nemlig. Ja, vi har Magne Høftam her, ja. Og det er offisielt noe jeg tenkte jeg var innenfor, det var offisielt, ikke sant? Jo da, det var ikke å dra han for langt, ja. Jeg vil ikke ha gått over grensen. Nei. Men jeg var kun da med folk fra Bergenslisten og andre små tullinger. Da må vi jo kanskje ta en hurra. Da drar vi jo strikken et stykke, men. Sånn er det. Jo. Det var fint, men det har vært gøy å redigere litt og legge ut sendingene. Ja, har ikke det da? Jo, lærer noe nytt. Ja, synes jeg også. Det er kjempefint at alle flere gjør. Det som jeg har strevt og gjort i alle år. Jeg har jobbet hardt! Men det var knallbra jobb, Bjørn Magne, jeg må si det. Men jeg har en annen laksedrage, men som sikkert ligger hjemme på sykemelding, men han er faktisk frisk med. Jeg er frisk i munnen. Snakketøy i orden. Det er det. God dag, mine venner. Trond Knudsen her. Ja, men du sliter fortsatt med betent nerve i anus, eller hva det var for noe? Ja, nei, ankel, men det ligner jo litt. Åja, er det anker? Jeg tror du har sagt anus hele tiden, nei. Nå skjønner jeg. Nei, bare, det var så mye greier. Du skulle ha sånn der kortisonbehandling, og det var fysioterapi. Betent nerve i anus. Det høres spennende ut. Det heter en kortisoninjeksjon, så hva kan du tenke deg? Ja, det er veldig interessant at du tar feil av lår og anus, Anders, men... Det er ankel og anus. Altså, da er det bedre klasseleng på låret, så ender du med fingret på anus. Kanskje
Det kunne blitt navnet på et nytt utested. Ankel og anus. Ankel og anus. Ja, har du det. Ja, nå skal jeg nede Insight-pubben legge til, så vi har jo faktisk... Ja, fra Insight og anus. Det jo... Ja, men tenk deg fette skilt over ankel og anus, og så bilder vi fot og rasse. Forlod det. Altså, det hadde vært originalt i det, i hvert fall. Jeg tror man hadde fått seg en side i BEA, da. Ja. Det er jo... Da har den der forbannet kuken som driver det der rasshullstedet på toppen av Exhibition for, så, for gratis to sider i BEA, bare for å si at nå har jeg startet nytt utested kun for folk fra Farne, eller for så vidt kan andre bli penger og få slippe inn. Så skal... Ja, men så må jo faen meg være lov å... Så skal jeg faen meg ha to sider for ankel og anus også, altså, helvete. Ja. Eller, forbannet kuker, altså. Ja, men kunne ikke konseptet på ankel og anus vært at rike folk fra Fana ikke slipper inn? Det hadde vært genialt. Ja, det hadde vært... Det er også fra Laksemog og bydelen. De får ikke inn i anus, nei. Ja, eller sånn, alle utenfor fra... Det er en ankel i ræven. Ja, alle unntatt folk på Fana får slippe inn, med mindre de kan, folk på Fana tar med seg ligningen og viser at de tjener dårlig. Det hadde jo vært nydelig. Man ligning som tatt, hvis en ligning som tatt. Ja, det ligning som tatt. Dørvakten viser at de tjener så jævlig dårlig at de kan få lov til å slippe inn selv om de er på Fana. Det hadde vært nydelig. De står ikke om legg, de står om ligning som tatt. Ja, alle ligning. Det synes det blir så populært at sånne der rike folk fra Fana stiller med falsk ligningsattest. Ikke falsk legg, men falsk ligningsattest. Det er bra. Låner en fra en kjøpende aksjon eller åsene. Jeg er bare vaktmester på Smehull skole. Ja da, jeg. Falsk ligningsattest, ingen anus på deg. Ja. For å gå ned på et offentlig toalett som alle andre fattige folk, kan man si. Nei, faen, nå forsvant sakslisten din. Hvem finner? Forsvant sakslisten din? Men vi sa jo egentlig her før debatten at vi må aldri snakke mer om Trond Tystad, men vi må nødt til å snakke om Trond Tystad, for at vi skal nemlig møte i bystyret neste uke, og det selvfølgelig skal jeg få en full rapport om i neste gutta på gulvet, og selvfølgelig da kommer bybanen igjen, og jeg ser Tystad, det er liksom han, vi diskuterte det her når vi snakket om det i sted, liksom, er han så seriøs, eller har han humor? Har han humor? Eller er han så seriøs? Han virker ganske engasjert i denne bybanesaken og denne Bergenslisten sin, så kanskje han ikke har humor på det da, men ellers fra før i tiden hadde han humor, men lenge siden jeg har vært med den mannen å gjøre. Nei, men jeg tror det virker... Når vi er før i tiden på byen, han lo noe godt, så jeg tenker, det er lenge siden jeg har snakket med han sånn. Nei, men altså, det virker jævlig virkelighetsfjellet mye av det. Altså, jeg har jo litt sånn erfaring, ikke mye, litt erfaring med Tystad og hva er byråd og i bystyr og sånne ting. Og jeg, på det første sa han litt sånn litt veldig mye selvhøytidelighet. Så vidt jeg husker, men det ser han skriver på Facebook nå, det er jo så selvhøytydelig og svulstig, og som jeg har sagt, han har begynt med å lage sånne musikk, sånne videosnutter med musikk fra Kim Larsen og This Is My Life, og sånne der, og jeg er en enkel mann som kjemper mot øvrigheten, og jeg vet jo hva, fy faen. Han er til og med sånne der, og de der stadig mer... stadig mer virkelighetsfjerne sånne der greiene med bryggen og de tar byen fra, altså det er noe bytt med det der, at de tar fra oss bryggen, de skal ta fra oss alt, og lykkelige gaten finnes ikke mer, og hva faen, han hadde jo nylig år sånne der så de, på det første synes jeg det, altså jo, andre partier har for så vidt sånn 17. mai frokost og lunsj og sånn sammen og sånn, det er ikke så jævla uvanlig, ja. Men poeng i forskjell er jo at andre partier poster ikke politiske ting på 17. mai. Ja, da var vi liksom enige om at den dagen dropper vi politiske. Men han hadde jo sånne der innlegg på Facebook der de hadde 17. mai frokost i et eller annet lokale på bryggen med utsikt over bryggen og greier. Og igjen, altså sånne 17. mai prostitusjon over bryggen, det kommer til å være uavhengig av bryggen, uansett i fremtiden. Slapp av, det går fint. Men altså, det er liksom, det har
skriver en tekst han fremstiller som nærmest er flere hundre mennesker til stede på den her 17. mai-frokosten til denne bæringslisten og alt sånt. Og så sitter det fire stykker liksom, i et stort lokale og deler på en vindunk og hver sin reke og noe greier. Altså, det er jo helt fullstendig virkelig. Altså, ja, ja, men altså, det er jo helt... Ja, men altså, det er så svulstig og han skal redde byen. Altså, alle de løkrøle som biter på denne greiene her, det er jo faen helt utrolig. Eller alle og alle, hva de har på meningsmålinger? Det er jo to mandater i bystyret. På denne, jeg skal ikke motivere de kukene det helt tatt, men på denne tiden av året i den forrige lokalvalgkampen, så hadde jo denne der Folkets Analparti jævlig mange flere mandater på meningsmålingene. Så stråle ja. Går du ikke. Premer du de der, ja. Ja, det var en premer du tenker på. Det var jo sånn. Men det som er litt fascinerende denne gangen er jo, som jeg sier fra det holdet her, også det, alle disse angrepene på BT. BT er borgerskapets avis. Det vet jeg at tidligere redaktør Johannesen i Radio Puddefjord sa at det var borgerskapets avis. Nå har det de har blitt kjempere for bybanen, og de har blitt det for bybanen, og det for bybanen. Jeg synes Bergens Tidende har gitt en ganske nøktern og grei informasjon. Det jeg skulle si, de informerer bare om hva de forskjellige instansene og folkene sier. Altså, hadde alle sagt at det var fornuftig å bygge disse tunnelene og der, så hadde jo Bergens Tidende referert til det. Ja. De refererer jo bare til fagfolkene og disse som kan dette. Ja. Ja, og det må jo være greit. Det er jo en avisen oppgave. De skal jo være redelige. Det er jo liksom poeng, og så skal jo de ta... Ikke det så er den tredje statsmakten, at de skal bite kan jeg litt i ræven av, for å si det sånn. Sånn, altså de skal følge med på det som skjer, men de må jo være ærlige, eller skal de ha troverdighet som medie? Det er jo bare det. Ja. Men det er jo dette greiene med Tystad, denne analisten, det er jo at alle politiske partier som har i byråd, eller for så vidt har innflytelse, som er uenige med Bergenslisten, de er udemokratiske. Ja. Altså, de tåler jo ikke alt, altså, de er uenige, er jo bare, da er det bare udemokratisk. Det er jo samme som skjedde når de jævla byfjellsrasøl, Bergenslisten kukene satt og ventet på den der riks... Riksantikvaren sin rapport om bryggen, så altså, trodde jo de hele tiden at de skulle få fullt medhold, men med en gang Riksantikvaren går for bybanen over bryggen, så er det udemokratisk. Da er det plutselig at byrådet har instruert Riksantikvaren, så kommer de med feil informasjon om hvordan ting fungerer. Dette er jo Trump om vi har nummer noen. Det verste forskjellen er at Trond Tystad vet, og det kan ikke skje, han har vært byråd selv. Det skal man beskytte til meg. Da utnytter jo han at de han har med seg ikke har peiling egentlig på hvordan politikken og systemet fungerer. Men det har blitt sånn nytt system at det er udemokratisk å være uenig med de. Ja, det er jo greit. Ja, ja. Hvis han kan si, da gå ut i ettertid og si at politikerne har instruert Riksantikvaren. Selvfølgelig kan ikke politikerne instruere Riksantikvaren sånn som det der er politikerne i Bergen. Og det er jo bare tull. Men det er jo klart, og det vet jo han også. Sant? Det er det jeg tenker. Men allikevel, hans disipler, de vet jo ikke det der, for de har jo ikke peiling på politikk, mange av dem. De har aldri vært engasjert i noe, annet enn sikkert røykelovene og bompenger før og lode dette. Sant? Altså, det er jo folk som ikke har klu på noen ting. Jo, men altså, det er jo veldig på mange måter, altså sånn så er veldig mange partier, både på ytre venstre og ytre høyre, argumenterer også. Det er jo en slags populisme også. Det er en retorikk som er farlig for demokratiet også. Så enkelt er det jo. Altså, det er jo veldig sånn, altså, type Sian også, altså, har den retorikken, demokrati er fare fordi det er for stor innvandring, og, men det er kun deres ytringer som teller, sant? Det er jo typen nærmere sånn nazistisk ideologi, nærmere. Men det er jo merkelig, for det er jo sånn i politikken, altså det er jo bare å se, selv om det er to vidt forskjellige partier, så er jo for eksempel både Rødt og FAP ganske populistiske.
Vedumen var jo det inntil han tørket av seg flir etter valg og ble litt svett i revkjegget. Sånn. Men før gikk han bare og gliste og lo. Sånn, bare. Altså, det er jo... Jeg vet ikke. Men jeg synes jo akkurat når du sier det om FRP-kunsten, så er jeg imponert. For nå har jo Sylvie Analfist har gått ut og kritisert vedtaket om gratis kollektivtransport i Stavanger. Og det, og hun kaller det populistisk valgflesk. Det skal komme fra Sylvi Listhaug, jeg er sorry, Mac. Jeg må jo synes det var genialt. Det er jo helt fantastisk. Heldiggriser, de som bor i Stavanger. Altså, så, og det må jo være miljømessig bra. Forhåpentligvis vil jo flere ta bussen da. Og trikken. Ja, poenget er jo at de har jo et så jævla enkelt kollektivsystem i Stavanger. Stavanger er jo en provins, det er jo ikke en skikkelig by, sant? De har jo ikke skinnegående trafikk, ingenting sånt. Så det hadde jo aldri gått til Bergen, for her er det alt for dyrt å produsere kollektivtransport i forhold til. Byen Stavanger er jo mye mindre, sant? Det er jo egentlig ganske, areal, veldig liten by. Nei, men selv om de fleste i Rogaland bor i Stavanger, så er det arealmessig veldig liten by med et lite transportbehov. Så at det kan være et poeng der, ja, absolutt, det tror jeg. Men jeg vil påstå at mange andre steder så er det viktigere å på en måte satse på kvalitet, altså. Og selvfølgelig, pris er et moment. Pris er et moment. Ting kan, må ikke være for dyrt. Det er veldig viktig. Ja. Men altså, det er, ja. Noen som har vært litt aktive i politikken, hvor mye subsidieres disse selskapene, skyss og ruter og hva de heter? Og vi betaler jo billetter, men skulle vi betalt det egentlig kostet mot, vi ville betalt mer, vil jeg tro. Tror det er 40 kroner, sånn. Og da var jo platten en time, og da kan jeg reise til byen og ta bybanen til Flesland hvis det rekker. Altså, det er jo, eller jeg vet ikke om jeg kan ta bybanen, men i hvert fall innenfor de der. Det eneste kollektiv, altså det eneste som er selvfinansiert i Bergen, det er bybanen. For den går så jævlig bra at der går det rundt. Men på all annen kollektivtrafikk så betaler vi bare en egenandel. Altså, jeg betaler jo også, 680 i morgen, sant? Jeg kan ta så jævlig mye buss og bane og båt, det er bare fergetog. Jeg bare vil... Jeg betaler 3007 for et halvt år. Ja, ja. Nå kan du reise så jævlig mye du vil, så lenge du ikke skal langt inn i Hardanger eller et eller annet langt ned på Stord, sant? Det er jo egentlig, så du sier seg selv at resten, det er jo bare en liten egenandel. Det er ikke så billig, altså. Det er jo en informasjon her, Anders. Så det har også blitt antall zoner i Hordaland har også gått antall ned. Så det koster faktisk en nettesum av 40 kroner å reise Kvamskogen fra Bergen. Nettopp. Ja. Jo, men altså, målet må jo kanskje være at det blir veldig mye forenklet også, da, zonesystemet. Det er jo fortsatt litt veldig mange også, og sånn, for de som bor kanskje enda lengre enn Kvamskogen også, så blir det jo fort en høy kostnad. Selvfølgelig, det er jo mer rart. Men det er jo da har du kanskje det der. For eksempel de to bussene som går inn til Bergen, sant? Og det er jo ikke alt som harmoniserer på båtpris og sånt. Det er jo ganske horribel stor forskjell på til Sunnhordland kontra der det er til Askøy og til Nordhordland, for eksempel. Der det er 40 kroner for, og så er det jo mange hundre for å komme seg til Sunnhordland. Jeg har tatt båten til Hufthammer bøttevis av ganger. Jeg husker noe aldri hva jeg betaler, men det er vel sikkert en 100-lapp eller noe. Ja, jeg prøver heller 200, og velse da. Ja, for jeg har tatt til Rubbestadnes og ned til Leirvik på Stord, og da er det sånn 400-500 kroner. Ja, sant. Det er ganske. Jeg leste jo til og med her på at Bjørn Tore Olsen hadde deltatt i en sånn der skyss, eller sånn brukerundersøkelse da. Så eneste innspillet han hadde da, var at det måtte være lettere å gå fra zone 1 til zone 2. Det er sant. Det er så, ja da, nei, det, jeg har ikke tenkt på at det var så vanskelig, men han var opptatt av det. Det var, ja. Jeg vet ikke om du sjekker hva undersøkelsen egentlig er med. Ja, det er jo faktisk reiser fra Bergen til Østfold, det er jo fra zone 1 til zone 2, men. Ja, det er flere må lettere å slippe gjennom det nåløyel på siden der, hva skal jeg si, men den ringen må utvides litt, så det er lettere å bruke flere.
Ja. Det er viktig. Ja. Ringen må alltid utvides. Nei, det var det. Vi skal snakke om ringen som er, nei, vi skal ikke snakke om ringen. Vi skal snakke om nypulten eller nystenten som også noen kaller den. Og det har selvfølgelig vært cupfinale, og Odd vant. Nei, gjorde det ikke. Det var Brann som vant. Mm. Og det hadde jo blitt litt sånn, det var jo det var liksom klager fordi jeg hadde sukt nystemten over nasjonalsangen. Åh, selvfølgelig. Åh, folk var så sure. Åh, gud av meg, det var fornærmet. For et problem. jeg var så dum med deg inn på kommentarfeltet og si at det er ikke nasjonalsangen, skal jeg. For oss i Bergen så er det skrevet. Åh, herregud. Jeg var en av de der også. Dagbladet, jeg tror jeg skrev det til han og Mads Hansen på Twitter, jeg vet ikke, jeg skrev det flere steder, jeg fikk et par sure oppkup. Faen, er det da noe? Men det er Sorgadagsnytt 18 i dag, der var det faktisk oppe til debatt, og han har ene... Igjen? Det er jo en uke snart. Ja, nei, men det var på Dagsnytt 18 nå i kveld, og han har ene journalist fra Nettavisen også, han var jo helt i hannisk, jeg kjenner ikke til han. Og så var Audun med, det var Audun Lysbakken. Og han var jo sånn, han har gått av seg på tidligere, så det sa jo rett ut. Jeg trenger ikke promotere meg selv lenger, eller drive valgkamp for meg selv. Så han var jo en journalist, han snakket jo sånn som politikerne egentlig burde snakket hele tiden, synes jeg. Ja. Så det var bra, sant? Altså, han er journalist. Ja, men altså, det er jo, altså, det er, kom igjen, det er fotball vi snakker om her. Altså, kom igjen, det er altså, sånn, altså, kom igjen, altså, hva er dette for eksentrisk piss? Altså, det er liksom, det er 19 år siden sist Bergen brant seriegull, nei, cupgull, sant, i front cupen. Og det, altså, og alt det der vi, altså, det der vi sier, jeg postet jo selv på Facebook Oslo by, Elrein, sant, og det, altså, men det, jeg synes jo det er en helt fantastisk sang, men Det man ikke forstår i Oslo er at vi mener jo ikke at man skal bokstavlig talt gå rundt og pisse og spy overalt i Oslo og sånn. Det er en karikatur av brandfans. Det skrev på kødd. Som igjen har blitt en greie da. Sant? Vi skal pisse på smug. Det er bare noe vi sier. Mener du ikke? Eller det der at vi skal ta over Oslo og vi skal sette byen i brand og sånn. Det er jo ikke noe vi bokstavlig talt mener. Det er metaforer, ikke sant? Jeg så jo, politiet ga jo brandfansen i Oslo kjempeskussmål, så det var kjempefolk. Jeg glimrer det fin oppførsel. Ja, det var høyt volym, men det, ellers oppførte man seg jo kjempefint. Sant? Det var ingen problemer, og det var snille greier folk var med å gjøre. Altså, når det er 19 år siden sist, det er fotball vi snakker om, alle vet hvordan bergenser er. Altså, du synger utsikt fra Ulriken, som egentlig heter, eller nystemt, i stedet for nasjonalsangen, er det egentlig et jævla fucking stort problem. Ja, men du skulle kanskje bare latt vi her og synge nasjonalsangen da, kanskje, eller? Selvfølgelig, det kan jo virke litt uhøflig, men altså, det er noe for meg... 15.000 eller hva det var på Bergens, eller Brandfans var på Ullevål, og selvfølgelig kjenner det skje. Nå skal dere høre, han er Morten P. i Nettavisen, en fyr som kritiserte dette voldsomt, sant? Så er det mye, selv på fotballtribunen går det en grense for meningsløs domskap. I kongedømme Norge har det to uskrevne regler som gjelder. En, du tror ikke på flagget, det er jo jeg helt enig med henne. To, du reiser deg i respekt og synger alternativt under munn i erbødighet når ja, vi elsker spillet. Den nasjonale sangen som vanlig åpnet cupfinalen lørdag etter at de valgte derimot brandsupporter å synge nystemten fremfor tonene og teksten til rødt, hvitt og blått. De burde skamme seg og drite seg ut av en ting. Det har vi alle gjort ved flere anledninger, men å prøve å legitimere en nasjonal fornærmelse med idioti er forbi. Selv det en fotballtribune bærer med seg over ytringsfrihet. Å legitimere domskapen gjennom å hevde at Brann supporter ikke anerkjenner staten Norge slik de gjorde etter tilsvaret. Det var da voldsomt! Er så hinsides at det knapt finnes ord for å beskrive den meningsløse ytringen.
Men der, det var ikke grønt. Det her, husker du da Eivind Trædal tok av, fordi at Sofie Marhaug hadde sagt at ingenting kan slå fjellene i Bergen hvis hun tok og badet i Oslofjorden. Og han fikk fullstendig panikk. Åh, tråkket på byen vår. Åh, herregud. Og jeg liker det, Eivind Trædal. Han er jo ikke fra Oslo engang. Nei, ikke sant. Nei, men det er jo... Ingen Oslofolk reagerte egentlig, for de skjønte fuckings humor. Mestepart Oslofolk skjønte humoren, ikke sant? Mm. Ja, nei, det... Men jeg elsker å slenge med kjeften til østlendinger i sånne her Facebook-grupper. Sånn. For de enkelte blir jo jævlig hårsår, og jeg holder på å lese og pisse på meg når de liksom jævla overlegne bergensere. Hvis faen er vi det? Vi er jo best. Det er jo ikke noe krangler med meg om det. Det er jo bare fakta, liksom. Og du blir jo så jævlig fornærmet når du spiller litt sånn kul og høy på peren. Det er jo så gøy. De biter jo på andre for å si det sånn, og kamer seg opp. Ja, det er jo akkurat. Altså men da å synge den nystemt nå, tror jeg har sånn, det er en liten sånn psykologisk krigføring også. Jeg har hørt historier om flere lag liksom som møter opp på Brannstadion, og den runger fra 15 000 liksom. Så er det jo litt sånn der skremselfaktor i dag. Så jeg tror den gamle Tom Nordli, han... sa jo da at han hadde gitt sine spillerbeskjed, bare spring som faen, varm opp som faen, mens den runger liksom, så du ikke får så mye med deg, liksom, og akkurat da trykket akkurat der, og liksom, at du har litt, et litt annet fokus også. Så det er jo brukt, altså en del sånne sanger og sånt, det er jo for å støtte sitt eget lag, og det viser jo da at det er jo flere hjemmekamper som blir vunnet enn bortekamper også, sant? Og det er jo litt supporter, det er jo klart, det er jo da som er sporten også, det er jo da at det er liv og røre og masse synging og sånt, og veldig mye ironi også i da supporterne. Men det er jo det at Østlendingen ikke skjønner ironien her. Og Audun Lysbakken som sagt var jo på Dagsnytt 18, og han sa jo han liksom, han avfeide, han er journalisten jeg refererte til, han er Gunnar P. i Nettavisen, for han var i studio ja, og så liksom bare, så, du skjønner jo ikke tegningen, og så sier han er der programlederen til Lysbakken, ja, sang du nystemten, og så begynte han bare å glise så faen, og så snakket han litt politikersnakk, sånn bla bla bla, og så sier han, det var jo umulig, jeg sto midt på langsiden på Ullevål midt blant alle brandfansene. Vi hørte ikke nasjonalsangen. Vi hørte rett og slett, det var ikke kjeft der som hørte nasjonalsangen. Og derfor så bare sang vi nystemten alle som en. For ja, det var ingen som hørte det. De må gjøre noe med lydanlegget på Ullevål, sa han, eller med de som styrer teknikken. For vi hørte ikke nasjonalsangen allikevel, sa han bare. Så derfor sang vi like godt nystemten. Ja, men det er jo mye, ja, det er jo mye tull og kødd dette, selvfølgelig. Det er liksom hver gang de her Oslo-elite-folkene har vært i Bergen på gullruten og sånn, så er det at når bergensere er rassøl og idioter og ufordragelige. Og det, altså det, de er så opptatt av å snakke ned og snakke piss om oss hele tiden. Men hva faen er det du tror du får tilbake da? Når bergensere endelig får en mulighet til å ta litt igjen. Altså, det er jo, selvfølgelig er det dette, det er kødd. Vi tuller, vi kødder med østlendingene, vi mener jo ikke at Bergen skal bli en republikk eller noe sånt, vi tuller bare, sant? Fordi at vi har ironi, vi har sans for humor og sånne ting, mens de her selvhøytidelige kukene borte i Oslo, de mangler jo åpenbart det da. Men det er jo gjerne det de gir den der måten de omtaler Bergen på ofte, er Vestlandet, de kan ikke si navnet på byen engang, er Vestlandet, altså Bergen, altså det, når du da endelig får en bergenser etter 19 år, får en mulighet til å liksom underholde hele Norge med fantastisk fotball, en vanvittig, entusiastisk fans, og alt mulig, så må man jo synes det er litt gøy, og litt sånn kul sirkus, når alt går for seg på en grei måte, liksom. Det er jo så selvhøyt. De er jo så jævla kjedelige og selvhøytidige her borte i Oslo, faen for en døll gjeng, altså, herregud. Altså, bare en av disse her, sånn. En kompis av meg, Fred Ove, han fra dette Bergen, han som har lagd jenter fra Bergen med de der, det er en kompis av meg, sånn. Han spilte midt på Karl Johan da, på denne der, fan er det etter da, Scotchman. Det var jo, jeg forstod det, hadde jo vært sånn, folk var jo i den stemningen, og det var jævlig kjør, men altså, sånn, bartendere, dørvakter og politi og alle var jo strålende fornøyde med fansen.
Ja, ja. Klart av at fyring og fasting og hyling og skriking, ja. Men det må jeg akseptere når det er cupfinale. Altså, så, det er jo greit. Så, liksom, jeg bodde i Oslo den gangen det var Lillestrøm Vålerenga. Herregud, det var ikke noe mindre du har i dag. Herregud, de som kommer hat, og de hater jo hverandre enda mer. De hater jo virkelig hverandre. Ja, ja. Det var jo til med... Ja, men altså, det er jo igjen og... Og da med litt sånn historien til Brann, så er det jo de er små topper, de er ufattelig mørke, mørke og djupe daler, så det er jo bare to år siden de rykte ned, og det var narspill, og Gud vet hva på Brann stadion, liksom, og så tok fansen liksom og var virkelig med og snudde det også, sammen med altså, sånn geniale trekk med folk virkelig har peiling inn i ledelsen, en trener som har evnen til å jobbe. Han trener virker jo jævlig bra, han har et sans for. Jeg liker han av hoven. Når jeg ser intervjuer av han og sånt, jeg kjenner ikke fyren, men jeg tror han er en bra mann, altså. Ja, ja, så ikke minst, men en del lokale unge spillere og sånt, og litt etablerte spillere og sånt, altså får det beste ut av folk også, ikke minst. Det er jo rett at Bjørn Tore har jo, vi kan takke Bjørn Tore, for han tror på å trekke sponsoravtalen sin til Brann. Og da har ingen MILF-filmer på faktisk ett år. Og så, da ballene ble veldig tunge på Brannspilleren nærmere jul, så sa han, jeg kommer ikke til, det blir ikke noe filmer på dere, gitt. Det blir ikke noe, jeg hadde sperret til og med PC-en dem, og så fra alt, og til slutt så, ja, til slutt så ga han etter, og da kom resultatene, så jeg synes hele Bergen burde ta en skikkelig applaus for Bjørn Tore Olsen, ja, så det er han som redder Brann. Han er en stor del av æren, han skal ha en stor del av æren for cup-gullet. Det er utvilsomt. Jeg blir nesten rørt, folkens. Ja. Han har jo til og med jeg så jo til og med nyeste han har gjort nå da. Han har jo, etter at Brann tok cup-gullet, så har han jo laget sånne egne sånne gullbøttpløgger som han har delt ut for. Ja, fy faen, altså Jeg har skjedd en person naboen lo så høyt at hele bøttpløggen smalt gjennom taket for lenge. Det var helt vittig. Det var farlig for en rakett, så det var derfor de militærhelikopterne var ute i går, for eksempel, og høyte. Ja, jeg satt her, men jeg holdt ikke på, jeg trodde jo det var krig utenfor vinduet. Ja, det var noe som skjønte bøttpløkken til Per Tore da. Akkurat. Ja. Men, folkens, bøttpløkk være bøttpløkk. Vi skal tilbake til noen litt mer alvorlig 17. mai. Jeg vet ikke hvor mange av dere som feiret 17. mai i år. Jeg feiret faktisk ikke 17. mai i år, for jeg la Karthold til ikke å sove til 10:30 på 17. mai. Mm. Deilig. Ja, det er stille og rolig. Ja, og samme stille og rolig her. Liten fjelltur med min kjære. Og det største som skjedde var at jeg fikk smake en cognac fra 1899. Det var jo litt stas. Ok. Ja. Ja, da var jeg ute hos en kompis. Nei, jeg hadde så vondt i foten. Jeg lå på sofaen til et vennepar og meg og kjæringen, mens de der damene var oppe på en skole med noen unger og noen greier. Og han, far i huset, jeg, vi lå på sofaen og tok oss et par konjak og så på TV. Det var fint 17. mai. Men det er liksom litt på 17. mai, som vi også har hatt diskutert tidligere, som det har vært julaften. Det er jo det faktum av at det har blitt en fyllefest. Ja, det har blitt en gigantisk ekkel fyllefest, vil jeg si. Jeg har ikke lyst til å gå ut på 17. mai, for det er liksom sånn at jeg husker når jeg, før pandemien, så begynte jeg å jobbe på Dark and Stormy, da begynte jeg å hive ut folk 11:45 på ettermiddagen, eller sånn. Det er sånn, har det blitt en for stor fyllekultur? Jeg faktisk liker ikke å snakke. Ja. Det er alt for mye unger og alt. Og jeg husker i min tid i utelivet, på formiddagen, altså folk fyrte litt, sant? Og vi solgte jo øl, og var det 20 varme på 17. mai og sol skjente, så var jo det et helvete. Men folk ble aldri skikkelig, det var liksom 16. da var det mye fyll og spektakel. 17. så holdt folk seg til langt ut på kveld, og var det 18. mai en hverdag, så roet det seg tidlig ned på 17. mai, og det var aldri noe sånn kjempefyll på 17. mai. Det var liksom 16. som var... Da var det mye røver ute på byen også. Det er 17. var det for litt mer stil. Ja. Jeg tror ikke det. Jeg bare tenker at det er egentlig hykleriet som har tatt helt av. Altså, om det fyller hykleriholdningene.
Altså at liksom, som jeg har sagt mange ganger før, at så lenge folk havner i, liksom, det er åpnet seg et rom der du har lov til å drikke fra morgen til kveld, så mister folk helt hemningene, liksom. Så lenge det er sosialt, når det plutselig er sosialt akseptert, så er det liksom sånn folk som vanligvis har veldig sånn, sånn kvasi-restriktive forholdninger til alkohol, og de plutselig er det helt sånn der totalt frislipp. Folk må gjerne drikke fra frokost på 17. mai for min del, men de må jo fra helvete kunne oppføre seg likevel. Og kunne ta vare på egne unger, og faen det så skjedde nå at barnevernet ringer og sier, kan du komme og hente ungen din? Og så svarer de, faen meg, nei, det kan ikke noen andre ta seg av det. Jeg er litt opptatt der. Hva faen er dette for noen jævla holdninger? Det er ikke, altså, det er ikke... Hvis barnevernsvaktene ringte mine foreldre, har leisen dere, har en sønn, og dere sa, står han en dritings, kan dere komme og hente han? Så hadde de funnet en eller annen løsning. Altså, hvis de så for hadde drukket alkohol selv, så hadde de tatt taxi. Eller, de hadde selvfølgelig kastet seg rundt. Fordi det er jo selvfølgelig en viss skam i å bli kontaktet av barnevernet, fordi at du har mindreåret som er full på byen. Men det er liksom... Denne selvrealiseringen har gått så langt i dag. Den selvrealiseringen til folk har gått så langt i dag. At man liksom skal ikke ha respekt for noen ting lenger. Ingen myndigheter skal ikke ha autoritet. Ingen skal ha respekt. Alle andre skal få fikse ting. Folk skal få lov til å være foreldre når det passer dem. Når det ikke passer, skal de gjøre på fylla. Så skal de gjøre sånn og sånn. Altså, det er jo helt latterlig dette. Og det jeg må si, jeg på 20. mai så var jeg på teateret faktisk. Og så... en handelsreisendes død på DNS, veldig bra. Og jeg hadde med meg, kjøpte en flaske rødvin i baren der, og drakk den opp, og kjøpte mer vin i pausen og sånn. Så jeg liker å kose meg. Så, ja, men helvete, skal jeg på teater og slappe av? Jeg liker å kose meg. Og jeg drakk jo, men jeg klarer for helvete å oppføre meg likevel. Du sa at du skjønner... må hoppe til seter og skrek og sånn. Nei, jeg skjønner at jeg er en setting der jeg selger meg interalkohol, så må jeg faen meg oppføre meg skikkelig med en viss verdighet. Fordi sånn er det. Her skal du oppføre deg. Men det er jo sånn, så skjønner jo faen ikke folk lenger. Det er jo sånn det der... Det er jo helt idioter. Jo, men jeg kjenner litt, altså folk kjenner sin egen begrensning også. Prøvde jo, altså selvfølgelig også gått på smellet jeg også, og vært for full, men altså har jo lert litt etter hvert, og kanskje være litt forsiktig med sprit, og så altså, drikk litt med måte, ta en pause, drikk litt vatten, og ja, oppføre deg. Altså, vi tok jo noen øl på 17. mai med også, men så... Så for eksempel, man kan kanskje vente en par timer, og så kanskje gå en liten tur ut på kvelden, hvis jeg var fridag eller var student, sant? Så kunne du jo kose deg litt mer. Og så var kanskje litt 16. mai litt mer spektakel. Men... Jeg husker vi faktisk før, vi hadde faktisk frokosten, først kransenbevegning, så frokost. Så i toget, så var det kanskje et par pils, så stakk folk litt ut i bydelen og hang sammen med familie og lina hans, og så møttes vi igjen på kvelden. Nå begynner fyllerslaget allerede fra tidlig morgen, og det er en andre etter en kultur. Det er sånn pannefrokosten har blitt, vi bestiller oss, det er ikke å ta et lite glass og skåle, det er snakk om å bestille et bord med en fuckings bøtte med vinflasker oppi. Så det er sånn, hele måten man gjør det på har blitt ganske spesielt annerledes. Ja, og det... Ja. Det var ikke vanlig før. Nei. Ja, det er mye frokost, jeg jobbet ut på byen, sant? Alt fra firma til vennegjenger og sånt. De drakk litt vin og tok seg en øl tidlig på dagen, men de tok jo det liksom med ro. Og ut på ettermiddagen, hvis det var fridag, så jeg sier på 18. mai, sånn som typ i år, det var himmelsfretten eller hva det var, da var jo det et helvete på 17. mai, sant? Men det var alltid 16. Det var store følelslag i stod. 17. ro var det bare mer is og unger, og så du innimellom ut på byen, og det var sant, ut på ettermiddagen, da måtte du gjerne nekte noen i døren eller du gikk gjennom byen, så du en og annen som var kanakkes, men stort sett var jo folk grei. Men altså, ja, det, ja. Vi vokste ofte, og jeg
buekorset på Laksevåg, da var vi hardcore, sånn at vi buekorsguttene fra 15-16 opp til et par og 20. For vi gikk jo for Brann stadion og skamfyrte på 16. mai og det eget lokale, så vi så var akkurat så blitzhus, eller sånn, vi var jo, buekorsguttene bestemmer jo, ingen foreldre eller gamle kar, vi eier hus, eller kommunen eier huset, sånn, og vi styrte showet. Så vi hadde jo fyllefest, den ene kompisen min, han ble tøvet inn i fylleresten, så vi gikk hjem til moren om natten og fikk ut buekorsen i form. Det gikk bort fra politiet klokken 5 om morgenen, sånn at vi kunne slappe han ut. Nei, vi var jo ikke gammel nok til å være følge, drita følge. Ja, vi er noe grei da på politiet, men han skal jo i buekorps med uniformen. Ja. Så han har polisen, gammel buekorpskull, så han slapp han ut, så han fikk stille, og så var han på 7. mai frokost, og ligger krans på han her, stifter seg graven og hold skolebomber og sånt. Klokken 7 om morgenen, drita følge ut igjennom, for ikke var jeg på lagt noe, en gjeng med offiserer og et par slager, det var tider. Jeg så forresten at oppdaget tilfeldighet her at Monica Mill fra laget en egen 17. mai-film. Nei, ja, han sier jævlig dårlig. Og så ja, så han påsken sånn påsken sånn pornobunad. Ja. Nei, det er så dårlig. I sånn nasjonalfag og greier. Altså liksom treffer på en fyr, og så sier han sånn, nei, jeg har glemt å ta 17. mai, jeg har glemt å pynte meg, og så sier han sånn, Monica Milf, ja, du kan jo de minste få opp flaggstangen, og sånn, nei, det er så dårlig. Det er så jævla dårlig. Hva ser det rett på, liksom? Så har de seg det, og så ender det opp, og han har fyren spruter over henne liksom, i trynet og alt mulig, og bare sånn, gi meg 17. mai-satsen, og sånn, og så står han liksom, til slutt, og så ser han i kramen, sånn sad i hele trynet, bare sånn, gratulerer med dagen, Norge, med et flagg i hånd. Nei, det er så jævla dårlig. Nei. Ja, fy faen. Det er dårlig, altså. Det er drøy. Jeg så denne dokumentaren, og det er jo sykepleier eller en helsegreie. Utdannet. Du har jo jobbet som, jeg vet ikke, hjemmehjelp eller med demant eller you name it. Og du var jo hjemme hos henne. Og da, hun hadde jo unge og teenager i hus, og alle visste jo hva hun drev på med henne. Ja, jeg vet. Jeg savner det i sånn polen. Det var en god polen noen gang man forsøkte å lage litt humor i så kunne le den dårlige dialogen. Da er det der bare, oi, hvor mange kuker kan du få inn i et rumpehull, liksom? Se, ja. Jeg bare fant noe på nettet, men det kommer vel til det. Men jeg må jo si at Monica Wilf må gjerne lage enda flere 17. mai-film. Hvorfor ikke en julefilm også? Ja, det finnes jo det, de julepornfilmer. Sånn. Og Santa, hva har du til meg? Er det det, Gunnar? Det er ekte julenissen, ja. Du kan jo skrive manus på en sånn film, du. Eller anus. Ja, men jeg har ikke så diskutert det før at Matte Nyken forsøkte en gang å skrive manus til en pornofilm og ble faktisk refusert. Da er det du skriver. Matte Nyken, han er skioperant. Ja, så er det var greit at han skulle hoppe på ski helt naken med ståkuk. Og skulle stå en dame i underrennet, skulle treffe perfekt, og ta henne bakfra. Det var det manuset som ble refusert. Det var det ganske revet pornofilm. Det er dårlig på en rabba pornofilm, er noe helt annet det betyr. Ja. Det er skikkelig rabba, så det betyr bare masse av nåt, ikke? Det tror jeg. Ja. Det er lært. Uff, ja, det er vittig. Type det, da. Mattis Brutken, ja. Nei, men folkens, vi gikk litt dekk fra den. Vi gikk litt dekk fra 17. mai.
Altså, jeg er helt ganske nødvendig, men det er blitt en fyllekultur, føler jeg, i hvert fall etter pandemien. Det har blitt en verre fyllekultur etter pandemien. Ja, og det er litt sånn, det er litt sånn der at jeg er enig med deg, det er liksom, det er et eller annet som skjedde der, at det 17. mai etter korona har blitt sånne driterfulle folk, og som sagt, altså, min del, folk må gjerne drikke alkohol hele dagen og feire med, og jeg synes det selv er stas på 17. mai på formiddagen, men jeg tar jo på med dressen og så 17. mai-sløyfen, jeg tar meg gjerne en dram og en akkevitt og en øl og sånn, men samtidig så føler jeg som, altså, føler jeg for liksom at 17. mai er en dag du skal være litt, følge på litt verdighet da, altså det er jo noe symboltungt ved det liksom, men det har jo folk mistet helt, det er jo bare en fest, det er jo ikke i folks hode lenger at det, vi feirer grunnloven og demokrati og fellesskap og sånne ting. Nei, også, ja. Også er det jo at 17. mai også er blitt, altså jeg har jo egentlig vært sånn kjent for å være barna sin dag også, og da harmonerer vi ikke helt med full og spektakel og altså liksom oppfører dere litt altså, vi har noe litt bris, men altså det er jo litt sånn hvis det blir omtrent spying i barnevågen og gud nei altså, det er jo ja, og som jeg sa i forrige sending jeg husker før når vi på 17. mai, vi hadde sånn 17. mai frokost med Unge Venstre og tok noen øl og gikk og la ned krans på graven til denne morvinkelen. Og så når vi skulle da fyre litt på dagen, så gikk vi jo hjem til noen. Vi gikk jo ikke, altså vi hadde jo så, altså det er jo helt enig i dette her at, som sagt, du må gjerne drikke alkohol hele dagen og feste på 17. mai, men du må jo gjøre det i riktige rom og riktige steder. Altså det kan ikke bli sånn at barnefamilier ikke kan være i Bergen sentrum klokken ett på 17. mai ettermiddagen. For det er for mye drit av folk der. Altså, vi hadde jo vett til, og da gikk vi hjem til noen, sant? Så fyrte vi der. Vi gikk jo rundt blant folk og unger, og spydde og slåss og holdt på, liksom. Hallo i luken, det er jo helt latterlig. Mm. Ja, det er ikke bra. Det er langt ifra bra. Men det var en ting til, jeg skulle si, vet du, det gikk jo en sånn dokumentar om disse Eidsvollsmennene her, jeg vet ikke, nå får jeg tid tilbake på NRK. Mm. Og det der med fyll, det er jo litt vittig da. For de gutter som skrev i grunnloven har jo vært drita full hele perioden. Det var en sånn liste om hva de har fått kjørt inn til dette, da de satt og jobbet da. Med proviant og mat og greier. Og det var ikke få liter brennevin de hadde konsumert i løpet av 2-3 uker da. Det var sånn at de må ha vært godt kakket hele gjengen, stort sett hele tiden, med så mye brennende. Jeg lurer på at det skjedde at det røyket som sa feit en joint, eller som ja. 6 timers arbeidsdag, frihet for alle. Det var jo det de skulle gjøre på 17. mai. Gangbang i kikken. Ja. Det er godt mulig å ha gjort det, for alt vi vet. Det er jo... Ja, kanskje en. Ja, det kan jo være. Det er jo godt mulig. Hvem vet? Nei, men det er sånn at jo, altså, folk i Norge, vi må være ærlige, vi liker alkohol, sant? Ja. Vi gjør det. Vi liker å feire høytiden med alkohol. Sant? Men det må jo for helvete kunne være mulig å gjøre det på en skikkelig måte. Og det er jo dette hykleri som henger igjen fra forbudstiden, at man på en måte forsøker å fordømme alkohol så til de grader, og det er liksom et stort problem. Så viser vi jo, så ser vi jo hele tiden at de aller fleste av oss søker jo, eller bruker jo alkohol uansett. Da er liksom, det bruker alkohol. Yes, ja. Ja, og derfor må du heller ha liksom sånn holdningskampanjer mot, liksom, sant? I Danmark har de det slagordet drikk med respekt. Ja, det står på alle, ja, det står på alle sånne der, i stedet for sånne der helsedirektoratet, alkohol er skadelig, som alle vet, så står det, ja. så har i Danmark, sånn at Sundhedsstyrelsen fått alle bryggerier til å skrive på de der ølboksene og flaskene, drikk med respekt. Som igjen, indikerer at jo, og de har jo en ny mer liberal alkoholkultur også. Men så indikerer at det må, altså, du må liksom klare å oppføre deg. Du må liksom, selv om du inntar alkohol, så betyr ikke det at du har plutselig en fritime fra å oppføre deg på en skikkelig måte. Og det er jo det forholdet mange nordmenn har til alkohol. Det er på 17. mai, det er julebordet.
alle de lom, 50-årsdagen til en eller annen kollega, plutselig er det lov å liksom drikke mye alkohol, og da skal vi bli aper hele gjengen. Det er liksom sånn. Det er Trond som har jobbet som vakt i mange år. Ja. Altså, denne julebordsesongen er jo grusom. Jeg har jo jobbet i hundrevis av julebord i min tid, og vært med å arrangere og jobbet på utesteder og hoteller og vært hovmester og restauranter, for jeg har hatt så mye fulle julebordsgjester. Men jeg lærte jo med noen triks å takle dem. Sånn, altså, for det, folk var jo idioter mange, og det som skjedde var jo den gangen. Det høres jo litt sånn kult ut da, men vi kalte det sånn, nå kommer amatørsesongen, alle amatørene som skulle på by, disse bytryene som vi kalte det, de som gikk ut og fyrte 3 dager i uke, de var så innsauset at de hadde sjelden problemer med når de ble drita, så bestilte du en taxi og sendte de hjem, sant? Men så alle disse andre fyllebøttene og rørebøttene så satt hjemme og drakk eller var på byen 2 ganger i året, så det var et helvete. Jeg er så glad jeg ikke jobber med det. Faen så mye tull. Og faen så dårlig samvittighet folk hadde, vet du. De ble tøvet inn av politiet, og det var greia, vet du. Og de ringte dagen etterpå om vi kunne være grei og trekke anmeldelsen og greien og bare på sine knær, vet du. Så var jo det, sant? Da var de redde for både kjæring og jobb. Så, ja. Men jeg synes egentlig mest ærlig, så vi skal først ha nasjonaldag, så vet jeg, så i hvert fall Iren har vært i hvert fall ærlig. For St. Patrick's Day, det er jo sånn, det er jo egentlig kun for å bli dritt, da. Det ligger på siden av det. Ja, ja. Hva skal jeg feire for noe, da? En fyr som fikk ormen ut av Irland. Yeah, right. Fikk ormen ut av Irland. Det var selvfølgelig ikke midtgårdsormen til Bjørn Thor Olsen vi snakket om her, selvfølgelig. Jeg vet ikke hvorfor de feirer denne dagen en gang. Ja, det er jo egentlig bare... De var under Storbritannia, så de måtte... Men kan vi få til å feire og gå på fylla, da? Ok, da. Brittene, dere kan få til å gå på fylla. Men det liker jo britt nå, det er jo å gå på fyll, altså. De er jo glad i pein, så. Så hvis du skal først ha en nasjonal gå på fyll av dag, så får du ha en nasjonal gå på fyll av dag. Og skal sende ungene på et eller annet sted i mellomtiden. Mm. Ja. Jo, men det er vel litt sånn, altså, kanskje sånn som norsk og svensk drikkekultur er, altså det er nok veldig mye å bli drita, da, så gjelder å... Så du nevnte, Anders, altså, danskene har nok også et annet, litt annet forhold til alkohol og har litt mer måtehold. Og er vant til å drikke litt mindre mengder litt oftere. Forhold, ja. De er vant til å ta seg inn. Når jeg var i militæret, jeg er jo så gammel. Det var jo, hva var det, var 90-07 eller 89-07 kontingent, sant? Så det er evigheter siden. Og den gangen leste jeg i Forsvarets Forum at husker vi satt på kaserne og snakket om det. Det var sånne cola- eller brusautomater der i gangen på kaserne. Og så satt vi noen karer oppe og preiket og leste i det der Forsvaret Forum. Så var det en sånn reportasje de hadde besøkt nede i Danmark på en eller annen forlegning eller sånn et sted. Militærgreier. Der hadde de menige kunne få seg en kald øl i lunsjen og greier oppe på messen eller kantinen der. Og de kunne kjøpe, de hadde øl på de der brusautomatene i gangene, sånn at hvis, når de var ferdige for dagen og EET, så det etter en tjeneste, kunne de sitte seg opp på rom og ta seg i kolden og slappe av litt og så. Det var til og med altså, vernepliktige soldater. Når jeg var i militæret, så var jo det strengt forbudt. Sånn, offiseren hadde jo sånne offisersmesser. Jeg var av og til leide inn som bartender, og det var jo... Der og var det snakk om rått fyll, altså. Og faen, da som jeg satt orlogskapteiner og kommandørkapteiner kryper rundt så full at ikke de kunne si navnet sitt, verken fremlengs eller baklengs. Jeg synes du sa bakskemmer med en gang, jeg holdt det på døllet. Jeg tror du betalte 5 kroner for en øl i det offisersfest, og 10 kroner for en drink uansett hva. Det var sånn subsidierte greier. Jeg ble hyret inn for oss. Jeg stilte så innimellom. Jeg fikk betaling av det. Jeg svart betaling av offiserene for å holde baren oppe for dem. Og så slapp jeg en del sånne kjipe vakter, nattevakter og sånt i bytte mot at jeg av og til stod i baren for dem hvis de hadde seg fast. Og holdt stort sett kjeft om hva som foregikk. Det var litt av et opplegg, men det var helt sykt. Det var bare det. Det var snakk om style, altså. Så de sier for meg, offiserer med høye grader, de lå krøp rundt. De må selvfølgelig kunne ikke snakke. Nei, men jeg satt, hvis du ikke klarer å si navnet ditt baklengs på syngersklubben til Bjørn Thor Olsen, da er det rett ut. Da, ja, det blir... da er det... Nei, men det er jo være litt ærlig på det at alle trenger å liksom...
ventilere litt av og til. Altså det der alkoholfrie utopisamfunnet til KrF og Altis og alt det der, det en utopi, for det kommer alt til å skje. Altså at det kommer alt til å bli sånn. Ja, jeg så, men poenget er at altså, han hadde de der, hva heter det, Altis, holdt på å si, Altis, eller... Aktis, ja. Han har Altis, holdt på å si, nei. Jeg er veldig for alkoholkultur, en bedre alkoholkultur, men vi må være ærlige rundt det at de aller fleste nordmenn, de søker til en viss form for rus, de søker alkohol, og det er en måte å slappe av på, en måte å ventilere på, en vei til sosialt fellesskap. Vi må innrømme det. Og i stedet for å bekjempe det, så må vi heller prøve å på en måte skape kultur der man faktisk også klarer å oppføre seg i situasjoner med alkohol. Og for min del, jeg mener jo, liksom, hvorfor kanskje vi har alkohol i begravelser, for eksempel? Ja. Jeg mener, altså, da sier jeg seg selv at liksom, du kan liksom ikke bli sånn banalt full i en begravelse. Nå må du liksom oppføre litt, sant? Men det er helt vanlig i utlandet, sant? Det er vanlig. Men det er det der at vi har de der hykleriske forholdene der, liksom, nei, enkelt, det, når det første er sosialt akseptabelt, så liksom skal det så til de grader liksom tas igjen. Ja. På alle måter. Men det er liksom sånn, Det er liksom, fra himmel til helvete, liksom, så er det på andre siden i de anti-alkoholfolkene, så liksom tror på en sånn der utopisk alkoholfritt samfunn som vi alle vet, hvis vi er ærlig med hverandre, vi vet at det aldri kommer til å skje. Alle vi som liker å ta oss noen øl fredag når vi kommer hjem fra jobb, vi vet at det der er piss. Men i stedet for bare å sitte og nikke med i det der folkene der, og bla bla, ja da, vi bør drikke mindre, så bør vi faktisk si at nei, vi må drikke på en, altså oppføre oss når vi oppfører oss alkohol. Det er så enkelt. Ja. Det er så enkelt, alkoholkultur. Men folkens, nå går det til noe mer useriøst her nå, for jeg at vi fant en ting som Bjørn Tore lå svett på gulvet for leden, for han hadde funnet ut at det her må jeg gruse, han hørte opp, det var et gammelt vesen som ikke hadde anus. Nei. Det eksisterte for 500 millioner år siden, og han er livredd fra det vesen som kom tilbake. Uten anus så blir det ikke kategorien av hans filmer som forsvinner, kan man si da. Det står. Millioner år gammelt vesen uten anus er løst. Endelig løst. Herregud, jeg trodde anus skulle bli løst. Nei, det er det. Endelig. Hvordan bruker du strekketriks? Ja, du kommer liksom, ja. Du er forsker, ja. Jeg er forsker, ja. Hva har du søkt på? Jo, jeg prøver å løse mysteriet med 500 millioner år gammel vesen som ikke har anus. Hva forklarer du sånn? Her var han Tinder-daten, bare han. Jep, neste takk! Det er selvfølgelig... Du har jo hørt om Skarotitus. Ser ut som en rynkete pose med en stor munn og pigger. Det millimeterstore vesenet bodde i verdenshav og innsjø for en halv milliard år siden og levde av plankton. Og ja, dyret hadde ikke anus. Det gjør seg ut som en anus, da, for så vidt. Det ser litt ut... Det er ironisk nok, så ser det ut som en anus, men det har ikke anus. Det er veldig fascinerende. Og det er selvfølgelig... herregud, det er selvfølgelig illustrert vitenskapskommet. Verdens aller beste vitenskapsblad illustrert. Ja, jeg må si, her har man forsket på store forskermiljøer i Storbritannia og USA, og Kina har forsket på dette, for å endelig oppklare det mysteriet rundt dette her vesenet uten anus, og Gud, jeg har aldri tenkt på noe mer veldig investerte forskningsmidler enn dette her. Men det kan jo hende at det har noe å si for, jeg vet ikke, et eller annet. At det må jo være en grunn til at de har brukt mye penger på å forske på en sånn spesiell ting. Ja, de skal vel forske på hvor tid anus oppstod, da. Det er jo litt sånn mindre dyr som faktisk klarer å skille ut på andre måter. Eller du har kunne jo hatt det kanskje kombinert munn og anus, for eksempel. Det er jo
Eller hva var Trampa Neymar? Og igjen, datingsituasjon. Ja, men jeg kan ikke være sammen med sånn som deg. Ja, men lurer ikke du da, kjære, på hvor anus kommer fra? De har jo de der byene i Italien hvor det er der de har funnet sånne byer som plutselig blir tatt av sånne der lava-utbrudd og sånn. Ja. Sant? Ja. Og så tenk hvis de finner en sånn hel svingersklubb blir tatt av sånn utbrudd på 600-tallet. For så finner du masse folk med kuk i sånn skjeletter med kuk i anus. Sånn. Var det ikke helt fyrdotatisk et skjelett nødde i Pompei, sånn som en fyr har tatt seg drunk, liksom det skulle tenke. Jeg skal faktisk bli drept av lava. Faen, jeg må gå. One before I go. One for the road. Det er bra. Ja, en utløsning mens du dør. Ja. Ja. Spesielt. Det må jo være en fin måte å dø på, da. For sånn. Ja, eller han rett og slett trodde han produserte så mye at han kanskje kunne dempe lavaen. Dempe lavaen, ja. Da hadde vi en beskyttelse hinne over. Jeg husker meg og Alf Helge Greaker var på en konsert på Roskilde for mange år siden. Så var det en gjeng fra Island der, da. Og så ble han ene kastet ut av en konsert. Hva han gjorde noe? Han hoppet opp på scenen eller noe sånt greier da. Så kom sånne der vakter og kastet han ut da. Så skriker han bare til de der vaktene: kuken i rassen! Og det skjønte jo alle, så han fikk jo applaus da. Til og med for Island ropte han: kuken i rassen! Så bare... Det er jævlig vittig. Kuken i rassen! Kukken i rassen. Det er svakens. Vi må gå litt videre her, men vi må gå tilbake til godsakene. Mann reddet av brandvesenet etter at han hadde 9 penisringer rundt penisen sin. 9 penisringer? Ja. Jeg hører at folk tar halsen sin, fører halsen sin lenger og drar halsen opp. Men det går ikke an å gjøre det med penisringer. Det er sånn at de damer i Afrika får lang hals. De går med sånne ringer fra de babyer omtrent. Ja, ja. Men dette var en 44 gammel mann i Australia som var livredd for han ikke skulle klare å prestere i sengen nå. Så liksom for å holde kuken, sikkert for han skulle klare å holde kuken skikkelig hard, så tok han 9 sånne stålpenisringer rundt kuken og pungen. Ikke 1 eller 2 liksom, men 9 stykker. I de forfallene vurderte medisinske tidsskriftet Urologi Case Report beskriver en helt spesiell hendelse. Det er bra når det er sånn seriøse tidsskrifter for det da, tydeligvis. Men jeg tenker jo litt så bra, stakkars brandfolk i dag, så ut noe sånt, og så må du jo, sant? Det er jo tross alt stål du skal komme deg gjennom, liksom, hva faen? Jeg hørte en gang om, hvor var det da? Faren til en kamerat av meg, han jobbet i brandvesenet hele livet, og så var det en sånn historie fra Oslo, tror jeg det var mange år siden, så var det sånn der fyr som skulle imponere skikkelig på sånn fetisjklubb, så han skulle lage sin egen sånn der penisring av kjetting, så han knøte sammen rundt kuken og pungen og alt på sånn skikkelig hardt, og så hadde han liksom fått reisning, og så hadde han fått en vanvittig sånn hevelse, og så at det der kjettingen liksom bare forsvant inn i huden på en måte. Så da kom på legevakten, og så de bare, og de liksom bare, nei, liksom sånn, de her kjettingene, de klarte ikke å få det opp, så de måtte ringe til brandvesenet fra legevakten, og spør om de kunne komme en sånn spesialredningsbil, liksom, så de triller alle fyrene ut på en båret i denne brandbilen. Så kom de med sånn svær sånn hydraulisk saks. Og så klarte de endelig liksom å få kuttet over denne
kjettingen, og så lå han der fyr på sånn bår utenfor legevakten. Og så akkurat det de klarte å kutte av kjettingen, så var sånn, aah! Så hørte det var sånn skrik som hadde fylt i hele Oslo, Oslo sentrum. Ja, det er klart. Åh, la la. Ja, men tenk deg liksom, ja, du skal være litt frekking, vel, på en fetisk klubb. Så klarer du liksom å rote til kuken til den kjettere kuken, så må du gå på legevakten. Nei, de kan ikke hjelpe deg. Så du må trilles ut på åpen gate utenfor borte og sove bra hvis du kan klippe. Ja, ja, stakkars, det må rett og slett hardt å være brandfolk også. Hun må ha eget utstyr for fetisjfolk, liksom, som skal hjelpe med chatting og ringer og sånt. Ja, det, altså, ja, altså, bra. Ja, for det er åpent å spørre på Olsen igjen. Ja, vi må ha spesialutstyret klart nå, liksom. Nå kan det skje noe galt oppe på landet oss. Ja, altså, brandvesten i... Brannvesenet i Bergen har jo en egen sånn der brannbil kun for sånn bybaneulykker. Sånn, med sånn greier da. De burde jo hatt en sånn egen sånn fetisjbil i tillegg. Ja, ja. Fetisjbil. Liksom, liksom sånn, dykkerbil og bybanebil og fetisjbil. Ja. Ja, så bare ringer Bjørn Thorolsen igjen. Ah, nei, helvete. Nå er det noen sånne fyr som har klart å... sitter fast i en chatting. Ja, greit. Vi kommer, Bjørn Thorolsen, og så... blålys på Lados. Åh. Ja. Åh, folkens, vi må vel vi må også diskutere her. Nei, folkens. Vi, jo, ok. Hvilken kukblåster er best, folkens? Hvilken... Det er faktisk en egen erotikkguiden, faktisk. Har faktisk egen vinner på hvilken kukblås som er best. Det er ikke... Jeg må innrømme at jeg hadde ikke hørt om kuklås før jeg leste den. Nei, jeg må faktisk si at jeg har fått noe mye. Ja, men, nei, men altså, ikke finnes det bare en kuklås. Egotikknet, de har best i test og funnet det beste av fem stykker. Men dette er jo sykeste fetisjen noensinne. Og det er jo sånn her kuklås med hengelås på. Det kommer både i jeg er gummi og stål og alt mulig. Men her er altså greien at det er enkelte mennesker da, som går på sånne fetisjklubber kun for å låse kuken inni en kuklås. Og så, så går de rundt der og blir kåt av å se på andre folk som knuller. Men fetisjen er at de kan ikke knulle selv, for de har låst kuken inni en kuklås. Altså, herregud. Hva er dette? Dette er jo sånn her KrF-fetisjgreier. Altså, du har mulighet, nei, men nei, fordi at, nei, for nøkkel er jeg låst, men henger, altså, i all verden er dette her. Og så, den som var best i test, den var i rustfritt stål, og hadde store sånn åpne partier, sånn at penis kunne pirkes gjennom i hull. Nei, det var den på fjerde plass, Master Series, oh, ja. Detained Soft, best i test. Detained Soft! Nå skal man høre. Her er det helt fram. Master Series, den Detained Soft, best i test, og så er det Impound Gladiator, Gladiator, perfekt for BDSM entusiaster. Og så er det CB6000 Chasty Cage, dyrt, men utrolig effektivt kiskitsbelte. Og så er det denne Impound Spiral kiskitsbelte produsert i rustfritt stål. Og så har du CBX Mr. Stubb. Den er et billigere alternativ. Ja, vel. Det er billigste er plast, selvfølgelig. Dess hardere material, dess dyrere er tydeligvis ganske tung. Ja, det er ganske sånn, det er nesten som å være på xxl.no, du får veldig sånn teknisk informasjon om de forskjellige kuklåsene. Det er veldig, veldig fascinerende. Men altså, det er, nei, dette er jo en sterk kuklås som virkelig hindrer ereksjon. Det sterke og nikkelfrie stålet føles veldig kaldt mot penis. Partneren kan pirre penis gjennom de mange hølige produkter. Herregud. Det er sykt. Kommer,
kommer med en fin oppbevaringspose. Det var fint. Utrolig ekkelt. Penispenal. Ja, penispenal. Det er bra. Og det, folkens, stopper vi på en høydere her. Penis, kukelåser og det som finnes av er. Dette har vært en glede å være tilbake igjen og diskutere alt fra fyll og fanskap og seriøs bybane til på en høydere kuklås pirring av peniser og hvordan brandvesten skal ordne Bjørn Thor Olsen sine fetisj-innspillinger. Mitt navn er Trond Atten Tveiten og med meg har Anders Skoglund, Kåren Knudsen, Bjørn Magne Høfthammer. Det er gutta på gulvet nummer 20 for herres år 2023. Hør oss på Spotify, SoundCloud og du fucking gud, alle tjenestene som fuckings finnes. Vi ses neste uke. Ha det bra. Ha det. Hei, hei. Du har lyttet til gutta på gulvet.